Golfrunden på Oppdal presenteres av Oppdalsbanken, Oppdal Turisthotell og Trøndelag Kraft. Fantastisk sommervær igjen. Vi skal på en ny golfrunde. Vi er på Oppdal Golfklubb. Har aldri spilt banen før, har hørt masse. Er da selvfølgelig avhengig av en som både kjenner banen og området godt. Dagens gjest er Mini Jakobsen. Hallais! Hei, Mini! Du er på plass? Nå er vi klar. Ja, og det er sånn, ja. Så er det i korona ennå. Ja. Ja, har du tatt med deg ball da? Ja, jeg ble litt bekymret egentlig. Jeg trodde jeg trengte flere på røret også, men det gikk bra. Det gikk bra. Ja, for du vet, jeg er jo, det er jo ikke min hjemmeklubb. Jeg har jo hytte her på Oppdal, og jeg går og spiller litt på sommeren. Og sist 18-årsrunde spilte jeg bort 11 baller. Men hvis du skal si kort om banen, hva er det? Er det trangt? Er det, hva er det som gjør at ballene forsvinner? Det er trangt, og det er en elv som er borte i 7 av 9 hull. Så det er, den går litt på kryss og tvers. Men det er veldig trangt. Er du utenfor fairway, så er det vanskelig å finne ball. Men vi skal ikke begynne med det negative, for at det er en fantastisk bane altså på nesten 600 meter her. Og de som er her jobber på dugnad. Fairwayene er helt ok. Det er jo ikke sånn at de er helt flate. Det er litt sånn opp og ned. Og greenene er bra nå når vi har kommet ut nå litt på sommeren. Så jeg er kjempetakknemlig for at det finnes en så bra bane som er mulig for oss som er på ferie her på Oppdal og Spel. Herlig. Jeg gleder meg. Skal vi hive oss ut det? Ja, vi må bare telle baller først. Ja, hull igjen. Det er en tøff start. Hvor langt er det? 330-40 fra hull 1. Dogleg venstre. Går du skjevt her venstre, så er ballen gone. Går du skjevt høyre, så kan du, hvis du går langt nok, komme over på hull 9 da. Men det er trær. Og så kommer det da i elv som krysser på ca. 80-100 meter før grinen. Så er du liksom ikke lang nok, så må de fleste legge seg opp før elva igjen. Og så over. Og så gjør vi sånn som vi alltid gjør. Oppvarming på range. Aldri. Tre prøvesvinger. Ut med den. 1, 2 og 3. Da er vi klar. Ja, det er ikke det verste jeg har gjort her, det der i hvert fall. Ja, han er flink. 119 sin. 119, ja. Kom hit. Ja. Yes, Mini. Vi skal spille scramble. Vi skal utfordre banen og se om vi har sjans. Ja. Du slo en fantastisk driver. Ja, det her må jeg si. Jeg er faktisk usikker på om jeg noen gang har lugget så langt frem. Jeg tror det var en god sprett for bi her. Han var litt venstre, men han ligger jo perfekt. 120 meter inn. Ja, og midt imellom oss nå har vi da elva. Første gang vi møter elva. Den går der. Det er mange baller nede der. Det vil du få se når vi går, hvis ikke seniorene har vært med stanga siden og plukket dem opp. Men herre kan bli en kjempestart da. Ja, ja. Ja. Vi kommer nok til å gå på grin nå, tror du ikke? Den var litt tynn. Og til venstre. Her, nå er vi jo så tidlig på morgenen at nå ser du, nå ligger det bare én ball der, og så ligger det én ball litt lenger ned. Men vanligvis når jeg går her litt ut på ettermiddagen, så er det fort at du ser 6-7-8 baller som ligger nedi her. Folk topper litt og tror at de står lenger enn de gjør som vanligvis. Men fint da. Og det er jo fint for hund å få bad da. Simba elsker å bad. Ja, hva vi tror her? Jo. Ja. Men det veier en par. Det er ikke viktig å slå langt, men det er viktig å vite hvor langt du slår. Og nå er jeg litt optimistisk, for nå står jeg med et 6-serien. Ja. Og det er i utgangspunktet til meg 151 i gamle køllene. Og nå var det her 66 nesten, 15 meter lenger. Men så er også erfaringen min her. Jeg har slått noen 5-serien, og da durer han over. Så
Så vi prøver oss med en optimistisk 6-serien, for dette er litt kort. Selv om det er jo, strider jo mot never up, never in. Ganske rett i hvert fall. Kom da. Nei. Nei, det er den ikke. Veldig greit når du ligger på grin. Ja, det er jo derfor vi er et par. Ja. Hva gjør Minne Jakobsen i dag? Du, i dag så jobber jeg i et selskap som heter Comment. Det driver på, det står for kommunikasjon og event. Vi er Norges største eventbyrå utenfor Oslo. Nå skal det jo sies at det har vært 2 år nå, det har vært litt tungt der det har gått veldig ned. Men vi ser absolutt lys i tunnelen nå, at når sommerferien er over og august-september, så begynner folk å møtes igjen. For det vi gjør primært der, det er jo at vi lager vanlige eventer for folk hjemme her, men mye reiser. Så har vi mye samarbeid med Norges Håndballforbund, Skiforbundet, der vi lager mye fellesturer til forskjellige mesterskap, om det er hopp eller ski eller håndball og den biten der. Og så har vi, det jeg har ansvaret for, er jo noe som heter Nordic Arena, som da er et business-nettverk for, ja, for bedrifter, der vi har 127 medlemmer i Trondheim. Som det handler om, og det handler om relasjonsbygging. Altså, venner handler, eller de du kjenner, du handler med de du kjenner. Sånn er det jo. Mm. Altså, jeg og du går her, det er jo, vi kjenner jo hverandre for langt tilbake, og du, ja, mine kjenner jeg jo, og sen så blir det at man ringer. Ja. Og det er det Nordic Arena består av. Ja. Så det er det som er hovedhverdagen min, sånn sett. Men vi har også sett deg dukket opp i noen TV-konsert for å se deg i Mesternes Mester, vet vi det? Nei, Mesternes Mester har jeg vært i, men nå får du se meg i Farmen. Farmen? Farmen, ja. Farmen må det. Så skal vi gå her, så jeg ser det kommer folk bak oss her også. Men ja, jeg kommer i Farmen, det er vel ikke før i januar. Nei. Så det har jeg vært og leket at jeg var i 1922, har vi vært nede. Så hvis du lurer på hvor mange innbyggere Norge hadde i 1922, så vet jeg det. Såpass, ja. 2.632.138. Så det var et oppdrag eller et spørsmål? Ja, det var, ja, du måtte lære deg en del ting når det var kunnskap. Ja. At første kvinnelige fast medlem på Stortinget var Karen Plateau i 1922. Ja. Nyttig informasjon i dag. Ja, ja. Ja, ikke sant. Men det at du stiller opp på sånne ting og spiller golf, du har jo dere konkurranse og litt dere... Ja, ja. Definitivt. Adrenalin-kicket, kan man kalle det. Ja, det, altså konkurranse-elementet er det hele tiden, men jeg blir litt roligere. Ikke, det er ikke sånn, det aller viktigste temaet, det er det ikke. Men klart, når du er med i et sånt program, så er du jo med for å vinne og gå lengst mulig. Altså. Men jeg har jo vært med i 71 grader nord og Mesternes Mester, og jeg ser jo det at alle de tingene jeg trodde at jeg var så jævla god på, er ikke så jævla god på lenger. Så jeg får noen sånne her reality check på at, nei, det der kunne jeg ikke allikevel. Så jeg har, skal si, fått noen skuffelser som har sørget for at jeg begynner å få et rett selvbilde av meg selv etter hvert. Men golf kan jo. Du, det der var jo veldig fornøyd. Vi var jo sånn at det kunne bli litt kort til beide, men vi kjøper den, absolutt. Simba. Hva har jeg? Oi, den er jo perfekt. Si meg at du fikk en. Skal du putte også? Å nei, du trenger ikke, han gikk i, ja. Hvor bra. Bli. Jeg skal bare hente barnen som ligger i hullet, Simba. Bli. Oi, der ligger han. Ja, ja. Det er det vi kaller minigolf. Comment, bedrifter og alt det, men du er jo en fotballmann. Du gjør litt for NordicBet, litt tippetips og sånn, men du følger jo fotball. Ja, altså, men jeg følger jo ikke like mye med som... Altså, jeg jobbet jo i TV2 i 17 år. Først var jeg fotballspiller i 17 år, og så jobbet jeg i TV2 i 17 år. Og når jeg da begynte i Comment, så hadde jeg 17 år igjen av arbeidslivet mitt. Så det er jo ikke sånn at jeg får hoppe så mye mellom forskjellige bedrifter. Nå har jeg vært i et par fotballklubber, men... Det er fotball som ligger hjertet mitt nærmest, det er det ingen tvil om. Og sånn sett er jeg glad for at jeg har jobben i NordicBet. Og det fine med NordicBet er at jeg bestemmer hva jeg skal kommunisere. For jeg ønsker egentlig å skryte av folk. Jeg har skrøtet masse av Molde. Altså, for de har vært Norges beste fotballag, la meg glimt nå de siste årene. Og da er jeg ikke ute etter den hele tiden skal ta folk. For det var veldig mye av det i TV2. Så handlet det mye om, ikke at du får beskjed om det, men det er jo liksom det, ok, det er mye negativt man skal gjøre. Ja. Og jeg ønsker jo heller å være positiv. Det er jo så mye bra, ikke sant? Som
putt på de gode grinene her, ikke sant? Det er jo lett. Nei, så fotball er... Jeg kjenner jo at ofte opp gjennom tida også, så hadde jeg mulighet til å begynne å jobbe i Rosenborg. Det var en sånn mellomting. Jeg var jo med deg, Kevin. Det er jo du som har sørget for at jeg har jo nest høyest utdannelse i fotball på trenerkurs. For da fikk jeg jo være med deg på Rosenborg. Og fikk tilbud etter hvert å gå inn på markedssiden og på akademisiden. Og så kom TV 2 og tilbydde meg to nye år. Og jobb i TV 2 er veldig fint. Det var mye golf midt i uka og litt sånn. Så Kåre hevda en periode der at du var Norges best betalte golfspiller. Ja, hvis du går langt nok tilbake, for da hadde vi nesten ingen som var god, så da spilte jeg mye golf. Jeg spilte sikkert over 80 runder i året og sånn. Og nå ser jeg det blir mye nihullsrunder i stedet når du jobber vanligvis sånn 8-4, selv om det er litt åpning da. Men det med fotball er viktig. Det er ikke noe tvil om det. Altså, jeg har ikke vært noe mye på Lerkendal. Nei. For jeg synes de spiller kjedelig fotball. Jeg må innom det. Og du skal bli underholdt. Jeg gidder ikke å gå og bruke to timer på en fotballkamp hvis det er kjedelig. Men det skal sies, jeg har stort sett sett alle Rosenborg sine kamper. For at jeg sitter hjemme, har TV-en, og spesielt hvis Rosenborg spiller klokka 6. For da har jeg iPaden med fotball direkte fra Eurosport og alle målene på de andre kampene. Og så ser jeg Rosenborg. Og så sitter jeg med telefon og twitterer. Så da koser jeg meg på en søndag fra 6 til 8. Men... jeg synes jeg må innrømme det at det Rosenborg har gjort de siste årene, altså etter at, det blir jo selvfølgelig folk kommer jo lure, og du er nå her også, men etter at Kåre fikk sparken, jeg var totalt imot det. Jeg har ikke noe problem med at vi kan diskutere hva han Kåre, hvis vi skal si Kåre da, eller Rosenborg gjorde på en tid der, for han Kåre ble jo plutselig mye mer sånn ball, altså besatt på at man skulle holde ballen i laget, for sånn jeg har forstått det, så ut i Europa. Hvis vi skal ha en mulighet, så kan vi ikke holde på å miste ballen hele tiden. Nei. Vi må lære oss å holde ballen. Ja. Men jeg mener det blir feil da hjemme i Norge. For der er Rosenborg så god at da skal du angripe hele tiden. Ja. Så kan du si, ja, men når skal du øve på da å holde ballen? Jeg har ikke noen problemer med det. Jeg sier ikke at det er fasit, men jeg sier bare min mening. Og jeg kan godt gå med på å diskutere med han Kåre. Ok, er det her veien vi skal? De som styrte i Rosenborg da, burde ha satt seg ned, synes jeg, og diskutert med han Kåre. Er det her veien? Og det de gjorde er helt... nesten forkastelig. Altså, du har en trener som har, hvis vi tar med det halve året han Kåre ikke var der, i og med at han var det første halvåret, så har altså han Kåre og han Erik, da, trenerteamet der, tatt 7 av 8 medaljer i Norge. Tok vi. 7 av 8 medaljer! Du får sparken! Det er helt kanskje. Men hva skjedde etterpå? Hva liksom sånn... Ja, det som skjedde etterpå var at ingenting skjedde. Nei. Man hadde ikke det klart. Nei. Man hentet inn Arine Kuhlen, som skulle være sånn, nødhjelp ut høsten, for så vidt sånn, greit og alt det der. Men så ender man opp, og unnskyld Erik Horneland, jeg synes du er en strålende fyr, men han var nok et valg langt ned på lista over hva man skulle ha. Og da blir alt bare gærent. Og det Rosenborg har gjort nå de tre siste årene, og fotballmessig så påvirker jo det også hva som skjer utenfor banen på administrativt og reklamemessig og alt det der. Mm. Det har ikke vært Rosenborg verdig, hvis jeg skal si det sånn. Sånn som Rosenborg har vært de siste, ja, siden det begynte med Nils Arne i 88. Men Åge forsvinner. Han har sagt at han ikke blir med videre. Hvem, hvis Mini hadde forvalt, hvem har da tatt over Rosenborg fra 1. januar 2022? Jeg er ikke nok oppdatert. Der er du bedre enn meg, for at du har mye mer oversikt på sånt. Ut i Europa og trenere, og du følger litt med litt i de andre jobbene du også har. Men det jeg vil ha gjort nå, det er faktisk at Kåre sier at Åge skulle ha fått sagt takk for seg. Så har jeg ønsket at Trond Henriksen og noen medhjelpere rundt der, og Geir Hansen da, skulle ha tatt laget ut sesongen. Nå går det jo bra, nå har de jo vunnet noen kamper når vi gjør det her. Men Åge er da ferdig. Altså, ha trenere på oppsigelse, ja, gjør mulig han kommer til å gjøre. Men jeg ville ha sagt, ok Åge, hvis du har bestemt deg for å bli ferdig, så Trond Henriksen tar over med Geir Hansen, og da om Roar eller Basma som er på akademiet skulle ha bidratt også, kanskje. Men ja, jeg ville ha sagt... En han som er i klubben som du kom fra, Bodø Glimt, Knutsen, snakkes mye om han.
Ja, men en ting skal dere vite, alle dere som ikke har vært i Rosenborg. Dere har ikke anelse hva Rosenborg er for noe. Hvis dere tror dere har vært i andre klubber og det har vært oppmerksomhet rundt dere, så kan dere bare glemme det. Husk på Erik Hamrén, en relativt meritert trener og har gjort det bra. Han fikk sjokk når han kom hit med den oppmerksomheten på treninga, hvor alle sammen bryr seg, hvor alle sammen har en mening på hvordan du skal spille fotball. Ikke bare det at vi vil at laget vårt skal vinne. Altså Kåre, som nå har vært i Bergen, de er jo fornøyd med måten han prøver å opptre laget og hvordan de skulle ta den unge filosofien, men han klarer ikke å få resultat. Så der handler det kun om resultat. Men i Trondheim handler det ikke kun om resultat. Det er så mye mer det handler om i Trondheim. Og det, hvis ikke du har vært trener, så jeg er ikke sikker på at Knudsen er rett mann. Ja, han gjør en kjempejobb der oppe. Men er det nok, misforstår han rett Bodø, er det nok å være trener i lille Bodø-Glimt for å komme til Rosenborg? Jeg vet ikke. Spennende. Nå er vi på hull 3. Vi er full av selvtillit etter en birdie. Vi leder på banen. Her er det safe å bare spille maks 180 meter nedover. For her skal vi rett over elva. Her er nesten 90 grader dogleg høyre. Så vi, det går i elv langs her i høyre der. Men treffer vi på en driver, så klarer vi å slå over elva og ligge da 50 meter fra green. Så det jeg foreslår her nå, problemet er at ingen av oss er noen longhitter. Men vi må jo prøve. Så hvis du slår en safe god nå som ligger i fairway, så tar jeg og klinker driveren, og så ser vi hvor det går. Ja, den er i hvert fall tørr. Ja, men da slår jeg en til bare, og så... Ja, men han er nok litt inne i skogen. Der tror jeg den ene din er. Skal vi se, her er det gult. Og der er elv, og den er på andre siden av elva. Det er ikke der vi skulle være, du skulle være her. Ja, det... Ja. Det, men jeg sa jo at det å slå beint er et tema, så det... Nei. Det er sant, ja. Da får vi virkelig håpe at din ligger... Vi håper min ligger inne i skogen der, da. Ja, der ligger han jo fint. Hva du tror? Vi har bare 12 trær imellom oss og grin. Nei! Oi, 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 oi. Tror jeg grin er såpass mjuk at du må liksom bare løfte han og lande, og så er det jo bakke. Du må lande 2 meter før, og da stopper han. Det er så lett, synd. Vi setter jo putten. Fett. Det er så enkelt. Ok, par 5. Litt dogleg venstre. Smalt som juling på slutten. Men her er det jo litt størrelse, men alt til venstre er gone. Det var jo ikke rett frem. Men det var ikke venstre. Nei. I helvete, jeg traff ballen. Jeg tenkte, hvor deilig. Du har jo hytte her, Minni. Hva som gjorde at du valgte Oppdal? Du, det er jo liksom Åre eller Oppdal, for å si, nå er ikke jeg trønder da, men for folk som bor i Trøndelag. Vi valgte Oppdal for at vi har litt, jeg og Anita har litt historie fra her når jeg kom til byen her for 33 år siden. Og så har vi hatt hytte ute i Åsenfjorden i 17 år. Var ferdig litt med båt og det der, og ungene har blitt store, og vi ville begynne å gå litt i fjellet og litt sånn. Og her er kjempe, altså Oppdal. På våren kan det være litt bløtt, da er det liksom ikke så mye å færre å gjøre. Men sommer, høst og vinter på Oppdal er helt magisk. Det er masse plasser å gå i fjellet, altså du har jo Trollheimen rundt oss, og overalt hvor du er, du kan gå ut fra hytta på korte turer, sette deg i bilen, kjør innenfor en halvtime, time, har du masse muligheter å gå på tur. Så er det sykkelstier, det er rett og slett masse. Så det er grunnen til Oppdal, og vi er langrennsski. Vi er lite alpint, mest langrennsski, rett og slett. Han var litt på tåa. Men hvordan gikk han det? Det er ikke alltid det går sånn som vi planlegger. Det er kanskje derfor vi står ute i røffen. Der gikk han ut. Der kom sleisen som vi snakket om. Ja. Der kom han, der, sånn skal han være, men ikke her. Da ligger vi på 5. Nå må vi jobbe for boogien. Jeg tror det lukter dobbelt på oss. Har du sett, altså. Da leder banen med 2. Når fanget du interesse for golfen? For golf, ja. Det var i 1998. Altså for 23 år siden. Da var det driving range nede på Ranheimsfjæra.
Derek Crawford og Paul Blakey som styrte opp å si Trondheim da. Vi skal dit. Og så sto jeg og øvde og slo litt ned på der. Og så gikk jeg på kurs. Og så skulle jeg til VM i 98. Så tenkte jeg, for der kan det sikkert bli tida til å spille litt golf. Så ble jeg ikke ferdig med golfkurset. Så jeg måtte, og den tida der så var det sånne hvite handicap-kort. Så jeg tenkte, så jeg klarte å skaffe meg et sånt, det her er jo dårlig etikette, men jeg klarte å skaffe meg et handicap-kort. Sånn at jeg hadde med meg til Frankrike, sånn at jeg skulle få lov å spille der nede. Men der bodde vi jo på et golfanlegg, Norge. Ja. Så det var jo ikke noe spørsmål om vi hadde noe kort, det var jo bare, vær så god, gå ut. Og da gikk jeg en runde med Vegard Heggem og Rune Bratseth, og begge dem hadde spilt før. Og da klarte jeg å spille til 36 i handicap. Da tenkte jeg, ja, da har jeg jo forsvart. Så min første runde er altså nede i Le Boll, eller hva det heter der vi bodde. Så der ble det da golf. Så vi var noen spillere på laget som begynte litt smått med det. Så, men det tok jo helt av. Altså, hvis du har spurt kona mi for en del år siden om golf, så har hun nesten kastet opp. Jeg bruker jo si det, jeg anbefaler aldri småbarnsfamilier å begynne med golf. Altså det der mann eller kona skal begynne med golf. Alt handler om hvordan skal jeg få til en golfrunde. Ja, nå, jeg passer ungene i sted, så nå skal du passe sånn at jeg kan komme meg ut, og det er et styr uten like. Så, men det er jo fantastisk. Altså, å gå rundt sånn som vi gjør nå. Nå er det vindstille her vi står, men der var det stormen. 20 grader og sol og gress. Finns ikke noe bedre. Jeg kunne ha spilt golf hver dag hvis jeg hadde fått mulighet. Herlig. Du, her er det da, tror jeg, en... Hvis du slår rolig og fint 150 meter, for at hullet her er bare 250 meter. Ja. Men slår du nå, hvis du nå slicer, så går du ut, for der er vann. Over, over. Nei. Nei, helvete altså. Går i dammen. Ja, da ble det sitt. Flere boller i elva da, så her må vi droppe opp. Har vi 100 meter inn? Ja, vi var litt for tøff. Jeg trodde med litt medvind og en treff så skulle vi klare å komme nesten på grin. Men nesten. Nesten. To i vannet, så da ligger vi vel her på to. Blir ikke det nå, så slår vi tre. Har du, hva er det som skjer her egentlig? Den gikk forbi. Yes! Da er vi tre bak banens par. Vi som startet med birdie på hull 2 og hadde jo full av selv til. 185 meter, par 3. Nei, Ingebrigtsen, i dag altså skal vi få juling begge to. Men! Det er vel ikke bedre? Her er ei elv som vi har blitt godt kjent med på Oppdal. Det begynner å bli tynt med baller i baggen. Det ligger en ball ute der som er sikkert er våre, så ligger det en til borti der. Og vi begge to slo ut der, så vi må nå bare droppe her da. Så denne banen tar virkelig knekken på oss. Har du ikke lært at du ikke skal gå i puttelinja? Nei. Jeg trodde jo at min spratt eller din for dit. Da ble det dobbelt på den, Kevin. Forferdelig, men... Jeg tror vi er seks bak banen. Jeg treffer altså så dårlig at det er. Det er jo alltid med et golfslag i hvert fall. Ja, bra. Den her da fikk vi par. Ja, det er 190-200 meter til brua bort på her. Nå går det litt ut til venstre. Men alt for mye til høyre er... Da har du vanskelig med å slå inn. Jeg frykter at det siste jeg ser av den målen her. Nei, Kevin Ingebrigtsen, det her er faen med bare å feie hjem, altså. Oi. Ja, det er det jeg sa, det blir jo det her. Det var bedre. Par ett hull igjen, pluss seks. Og det deilige nå med hull 9, er at gult er helt frem på rødt. Et par femhull bare på 360-65 meter. Oi, oi, oi. Nå er vi altså på hull 9. Som jeg sa til deg, banen kan være
ordentlig fæl med en dårlig golfer. Og en god en også. Men her er det jo en mulighet å få gå av med et smil, for nå har de altså flyttet tiklossene frem til rød ti, 365 meter, eller 55, på et par femhull. Det er jo herlig. Det er herlig. Det var Nils Arne brukte alltid si det. Ja, veldig bra gutta, men, det kom alltid et men. Det er jo at det her utslaget må sitte. Kom igjen, kjære ball, flyg langt og rett. Kanskje. Jo, den her blir bra. Så spørs det jo om vi bruker det her, eller om vi klarer å kaste bort. Eida, det blir bra, vet du. Igelputt, Ingebrigtsen. Hæ? Igelputt. Hva det er det? 4 meter? 5. Som sagt, her er det bare å få rett fart. Det har gått rett i. Da bør jeg vel ikke så den her kort heller, da. Men det ble en birdie. Jeg vet ikke om vi skal takke Oppdal, men vi kan i hvert fall slå fast at baggen vår er mye lettere. Nei, jeg må si det at jeg har jo gått mye dårlige runder her og mistet mye baller, som jeg sa til deg. Men når vi skulle spille scramble, så trodde jeg at nå skulle vi virkelig klare å gå kanskje på banens par eller noe sånt. Men det ble dårlig, men allikevel så koset jeg meg. Jeg må si det at når jeg kom til et punkt for mange år siden, så tok jeg et oppgjør med meg selv. Jeg og Tore Pedersen, gamle langtidsspiller. At vi aldri mer skulle være sinte og sur, eller spesielt sur på en golfbane. Og det har aldri vært etterpå. Så selv om vi nå slår bort baller, sånn, så er jeg sånn, ja, det går da fint. Det er jo meg, det er jo ikke noen andre jeg kan skylde på. Så. Og det har gjort at golfen er så mye bedre og så mye artigere. Jeg går av og til i land med folk som tror at de heter Tiger Woods til mellomnavn, og har 20 i handicap, eller om de har 10 i handicap, og forventer at alle slagene skal være gode. Så det ødelegger jo, først det ødelegger runden for deg selv, og så ødelegger det runden for de du er sammen med, som går og har en person som går der og ytrer og litt sånn, ah nei, åh oh, nei, åh oh, det her, åh, oh, ikke sant? Det er jo ikke sånn. Nei. Vi skal jo være kjempeglade i gangen vi treffer ball. Det er jo, treffer vi ball, et godt balltreff, og ball tørner ut og går ut i elva. Det går helt fint, for da tenkte jeg, ja, det var et bra balltreff. Kanskje svingen var bare litt skjev. Og så er det greit når vi avslutter med birdie på siste. Da. Å ta med seg den birdien og ta med seg de gode slagene. Fint utslag midt i fairway. Ja. Og det er, den er krevende, den banen her. Jeg har aldri spilt Oppdal før. Vi har jo vært på Røros, men også en krevende bane, men konsekvensen her er nok enda større. Elva i spill på så mange høl. Ja, altså er det i lynga, ikke sant? Du finner ikke ballen med en gang du er utenfor. Så, det, altså, her vil man jo si at det er en jernbane. Altså slå med jernkøllene og ikke gå for mye med driver og sånn. Men jeg har gjort en beslutning for mange, mange år siden at jeg aldri skal spille safe. Sånn at jeg blir jo ikke sur om jeg bommer og tenker, åf, nei, jeg skulle heller ha tatt sjuer gjerne. Nei. Eksisterer ikke til meg. Driver. Men uansett så har det vært en utrolig fin opplevelse å prøve banen. Ja. Det er bare 1 time og 40 minutter fra Trondheim. Ja. Det er jo masse hyttefolk her som sikkert benytter banen. Rundt 350 medlemmer i klubben til vanlig, og det er jo en dugnadsklubb. Ja. Nei, så til å være en dugnadsklubb, og all ære til de som har stått på og jobbet, for at sånne som jeg da, som er oppå å si, turist og innflytter på hytta, og får lov å gå, kom på sommeren og dra ned hit et, og når du er litt lei i fjellturer og topper og sånn, og kom ned på gresset og får lov å tusse, det er helt strålende. Så jeg, Oppdal har, nå skal jeg i dag, nå skal jeg ta gondolen opp på toppen av hovnen, opp på The Hill, og spise pizza der i dag med utsikt over hele Oppdal, og et fint lite senter, og nei, Oppdal er fint, og Oppdal golfbane er tøff. Da sier jeg tusen takk for golfdagen sammen med deg. Hyggelig at du ble med. Veldig bra, og det her tror jeg er den dårligste prestasjonen Ingebrigtsen Jacobsen har gjort gjennom tiden. Ja, men det tror jeg det er. Eller forresten, jeg husker både jeg og bror din, vi bommet på straffe begge to i en kamp. Det er litt sånn som vi har holdt på i dag. Ja, ja men og likevel så smiler vi. Likevel så smiler vi. Det gjorde vi da også, for jeg tror vi vann 5-2 til slutt. Herlig møte med Oppdal Golfklubb og banen her, og ikke minst Svine Jacobsen.
Vi ses i neste utgave av Golfrunden. Golfrunden på Oppdal presenteres av Oppdalsbanken, Oppdal Turisthotell og Trøndelag Kraft.